Så du på sendingen i går? Ja, ikke hele da. Jeg stakk innom og så... Jeg så forresten, ja, jeg så den delen hvor du og Nelly sminket hverandre, den så jeg. Ja, fordi det er nemlig det jeg skulle til nå. Fordi jeg var ikke særlig fornøyd helt på slutten der, fordi jeg måtte dra, altså, gå hjem med den sminken jeg hadde på meg. Og hvis ikke du skjønner hva vi snakker om nå, sjekk den highlightsen her. Ved å tegne litt. Vet dere, så litt overalt i ansiktet. Mm-hmm. Nakken. Går det an å få et face reveal på hvordan vi ser ut? Hvilket, hvor skal jeg der. Oh my god! What? Herregud! Ja, vi skal ha fleip eller fakta, og for hver riktig vi får, har vi lov til å fjerne en del av trynet med sminke på. Takk, så, hvis Bea bommer på alle spørsmålene jeg har om meg til henne, så må hun dra hjem, sånn som dette her. Det skjer ikke. Nei, Bea. Jeg mener at jeg hadde riktig der. Nei. Og panna og øyepartiet. Det er de tre du har igjen. Jeg hater meg selv akkurat nå. Det er fleip. Jeg stopper på togstasjonen. Kødder du med trynet mitt nå? Jeg stopper på togstasjonen. Kødder du nå? Mamma ringte, og jeg måtte hjem igjen. Jeg hater livet nå. Jeg hater så... Det er ikke greit. Jeg kan ikke gå hjem sånn. Hver gang jeg ser det der, jeg fikk det nå igjen. Det gjorde ingenting, altså det var gøy det. Hæ? Jeg fikk tårer igjen, herregud. Du må ikke begynne å gråte. Jeg gråter ikke, det er bare fordi jeg blir sånn rørt, skjønner du? Du blir rørt den av deg selv. Den følelsen av å sitte der og tenke at nå skal jeg hjem sånn her, det var ikke noe særlig gøy. Men gjør jo ikke noe det? Å dra hjem sånn? Jeg skjønner at det er flaut. Jeg synes det var veldig flaut. Vil dere se hvordan jeg kommer hjem? Sjekk det her ut. Altså, jeg ser jo ikke ut. Jeg hater livet mitt. Akkurat nå. I'm Lil B, you know. I'm a rapper because I got tattoos. Under sendingen i sted, så hadde vi sånn der make-up Halloween challenge, eller hva enn det kalles. Og den sminken jeg skulle ende opp med, så skulle jeg hjem sånn her, liksom. Jeg nekter å gå i offentligheten sånn, seriøst. Jeg nekter å ta banen. Jeg takler ikke at folk skal stirre på meg i offentligheten. Og det er nettopp derfor jeg av og til tenker, hvorfor er jeg YouTuber? Hvorfor? Jeg må gjennom sånne ting. Og jeg orker ikke. Jeg tar taxi en gang i Norge før, så dette blir min andre gang på grunn av D-Way. Takk, Vegard og Nelly. Bestilt! Den er på vei! Ha det, Bea! Kos deg! Hei! Hei, jeg er så veldig fin ut nå, ikke sant? Ja, trus, ja. Jeg tappte et veddemål, dessverre. Ja. Å, Gud og meg. Tusen takk. Ha det bra. Lykke til med neste veddemål. Takk. Jeg fikk et blikk, nydelig. Ah, Nelly og Vegard, dere kommer til å få revenge, ass. Altså, jeg følte meg som den divan, og jeg hatet meg selv i det sekundet der. Hvorfor tok jeg taxi? Men hvor mye penger brukte du på taxi? 290 kroner. Nesten 300 kroner. Altså, det er det så flaut å ta T-banen med litt sånn sminke på nesen? Jeg synes det er veldig flaut. Nesen, hørte du jeg sa det? Nesen? Altså, sa du nesen eller nesen? Jeg sa nesen, men jeg sier jo nesa. Ja, det at jeg har flyttet til Oslo, det er ikke bra. Jeg sier nesen. Du sier nesen? Ja. Men jo, jeg følte meg som den divan, liksom. Og det er ikke typisk meg. Fordi vennene mine sa det samme, de bare, oi, det var ikke typisk deg å ta en taxi. Nei, for det er jo ikke så flaut å ta T-banen med litt sminke. Jo. Husker du når vi hadde Inkyface på besøk, og jeg tappte den der tegne-challengen? Ja. Da fikk jeg bart. Ja. Og jeg glemte til og med at jeg hadde den på. Du så ikke som en akkurat en rapper med masse face tattoos, da. Var det du mente at du så ut sånn? Jeg så ikke sånn ut, men jeg likte å tro det. Ja, men i så fall så burde det jo vært greit å ta T-banen. Altså, nei. 300 kroner, Bea. Jeg bare klarer ikke å fatte det. I det tidspunktet vi er ferdige på D-Way, så er det det tidspunktet hvor det er de fleste som er ferdige på jobb og tar banen sammen. Ja. Så tenk alle de på banen. Jeg vet at det er sånn, de ser meg bare en gang, de kommer ikke til å se meg igjen. Men det er bare de sekundene der jeg klarer ikke. Bea. Jeg vet, jeg må skjerpe meg.
Du må det. Yep.